hva vi sier på norsk. Ja, habanero. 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 Ja. Hei, jeg heter Katrine, og jeg er med i dag på Funky Glazy utfordring. Jeg skal fortelle dere om Svermeri Café og Redesign. Men før jeg gjør det, så skal jeg spise en sånn habanero. Habanero er hot chili pepper. Kan du si en gang til hva det heter? Habanero. Habanero. Habanera. Habanero. Habanero. Pepper. Ja, det er litt skjelven nå, Stine. Er det lov til å velge en liten? Ja, da har jeg gjort det. Om du er spent på hva jeg skal si om Svermeri. Svermeri er den koseligste kaféen i byen. I Nordbyen. Verdens beste kake, hjemlagde kake. Og du kan jo skitte seg her. Og du kan kjøpe møbler som er redesignet og pusse opp. Det er ganske ny. Startet i oktober. I høst. Hold til i vakre Nordbyen, gamle byen. Og hvis noen tror at jeg nå vil gråte, så er ikke det sant. Det ble bare innmari hett her. Hva skal jeg mer si? At jeg synes at alle skal komme og hilse på. Nydelig park på yttersiden. Nå svetter jeg også, kjenner jeg. Dette går helt fint. Dette var ikke så heftig, synes jeg. Og nå synes jeg dette begynte å bli ganske overkommelig. Kanskje jeg mente å spise hot chili pepper. Jo, kake, møbler. Kom og hils på. Noen samler på frimerker, og noen samler på servietter. Jeg har samlet på møbler siden jeg var veldig ung. Og etter hvert så er det jo sånn at man har lager som overgår en halv fotballbane. Og da er det på tide å ta ideen sin ut i livet. Så Svermeri Café og Redesign, den ble til etter at jeg hadde planlagt den i 15 år sånn cirka. Så av og til så blir det lange svangerskap med planer, men det er aldri for sent å prøve, mener jeg. Så det er bare å hive seg til. Jeg tør påstå at brukte ting får en økt verdi. Fordi at vi har spart miljøet, men også fordi at det er lagt mye arbeidsinnsats i det møblet. Og det kommer til heder og ære igjen. Så jeg mener at brukte ting har egentlig nesten en høyere verdi enn nye ting. Til en viss grad. Søndagsåpen kafé. Veldig trivelig. Ut og gå på tur, lufte seg. Snevær, enda bedre inn i varmen, spise deilige kake, god kaffe, trivelige folk, hyggelige lokaler. Alt er verdt å ta turen innom og hilse på. For vi er søndagsåpen. Serverer ikke så mye av sånn habanena eller habanini eller... Ha. Ja. Kanskje Hilde på Smørtorget kan ta oppfordringen videre. Eller oppfordringen til å delta. Jeg er litt skjelven nå i stemmen. Det blir fryktelig vanskelig å tenke klart. Og jeg kommer til å gå ut med høyt hodet i kveld og kjenne at det her har jeg gjort. Så jeg vil oppfordre alle andre også som får denne utfordringen til å prøve det. Selv om jeg kanskje ikke har fått sagt alt jeg tenkte jeg skulle si. Oi! Om kaféen. I don't think it was too hard to speak. But it's hot. You can always have ice cream if you do what you want. Oh! You can resist it until... It's starting to pass now, I think. I think it's easier now than it was in the beginning. Been there, done that.
Unnskyld. Takk for at du ser på Funky Grace utfordring, og ikke glem å like, del og kommentere under innlegget. Støtt opp om lokale aktørene som gjør gode ting i byen. Gå gjerne til hjemmesiden min og se på den, og ikke minst gå og se på alle siden til de andre som har tatt utfordringer på strak arm. But did I have chili pepper on my teeth? No. You sure? Yeah. Veldig bra. Ja, veldig proud.